Velkommen til episode 101 av Vikingpodden. Viking har gjennomført sin siste oppkjøringskamp før vi skal i gang med Eliteserien 2022, og et noe redusert vikinglag har i dag vunnet 1-0 hjemme over FK Haugesund. Det er 27. mars 2022, og vi skal gjøre opp status før vi tar fatt på seriespillet i årets sesong. Og Lars Læren fra Madla, du er med meg. Velkommen! Takk for det, Alexander. Veldig hyggelig. Nå skulle jeg tatt en sånn gøy med hva 101 er i det binære tallsystemet, men vi kan droppe det. Ja, du får gå hjem og regne litt på det og komme tilbake til episode 102 og komme noen kule fakta om tall neste episode. Men en som ikke er lærer, som også har med oss, det er deg, Werner Engø Hansen. Velkommen! Tusen takk for det. Tusen takk for det. Gøy å være med. Ja, vi har gledet oss til å ta deg med. Vi har blitt tipset om at Werner er rett mann til podden, fordi han, og jeg siterer, lever og ånde mørkeblått. Det hadde blitt sagt om deg. Kult. Ja, føler du at det treffer? Det treffer, det gjør det. Det går mye viking stort sett alltid, så det stemmer nok det. Ja, hvor lenge har du fulgt viking, Werner? Du, jeg har fulgt viking i ganske mange år. Jeg har minnet om at jeg satt på fanget til min far på Stavanger stadion for å ha de minst mulig billetter, men mest mulig folk. Ja, det gikk, men ja. Ja, så da har du fått opplevd noen år på gamle stadion også? Ja, det. Der husker jeg også denne her velkjente Chelsea-kampen faktisk, for jeg har vært med på for å vage minner av den, det skal sies, men men du, så bra da, for at du innrømte jo her før vi begynte å spille inn, at du ikke fikk vært på for eksempel cupfinalen 2019. Det går fint. Det er mange som ikke var der. Ja. Ja, men da er jo Chelsea-kampen et plaster på såret. Ja, det er jo det. Men ja, det var en god seier, men det var ikke cupgull. Nei, det er sant. Og vi kan jo si at han har jo bestått alle disse inntaksspørsmålene. Vi har jo grillet det godt før vi startet her, sånn at vi sikrer oss at det var... Ja, det var ikke så vanskelige krav, men du bestod. Ja, troppen fra 1991, den kan du på rams. Ja, da, alltid. Og, ja. Men har du noen favoritt vikingminner når du allerede nevnte at du var på den Chelsea-kampen? Er det noe spesielt som betyr noe for deg som har vært supporter av viking i mange år? Det er jo mulig å komme, selv om jeg ikke var på cupfinalen, så det er mulig å komme vekk fra den. Det er selvfølgelig et ekstremt godt minne, selv om jeg satt foran skjermen og måtte se den, så ligger den helt klart veldig, veldig høyt på den lista. Du skremte datteren din, du begynte å grine, var det sånn? Ja, det er ikke ofte det kommer tårer og ting, men sportsprestasjoner, spesielt når det gjelder viking, det tar meg. Ja. Og for noen som da ikke er så emosjonell, så blir det kanskje litt uvant, for de rundt deg, når de begynner å grine av sånne ting. Ja, det gjør gjerne det. Jeg har hørt at det var faktisk første gang i livet at du har grenet. Ja, det vet jeg, du vet ikke hvor du har hørt det henne, men det er riktig godt. Ja, nei, men det var absolutt et minne som veldig mange trekker frem da. Det er jo ikke så lenge siden heller, vel 2,5 år siden nå. Har du, som du sier da, altså du begynte jo med å gå på Stavanger stadion da du var ganske liten og fikk plass på fanget til faren din, men har du noen favoritt vikingspillere du vil trekke frem fra, så lenge du kan huske egentlig? Ja, jeg ble veldig glad i en viss Peter EJ. Det gjorde jeg, så han står høyt. Han var også min nabo i de årene han spilte i viking, så det var jo selvfølgelig kult å ha nabolagsfest med Peter EJ og sitte på vippen etter kampene og spise middag med spillerne og disse tingene her var stas, det var det. Ja, og det fikk du gjøre da i kraft av at du var naboen til Peter EJ, eller? Stemmer det. Så vi satt jo med Peter EJ og familien da på vippen der. Ja, så gøy da. Jeg spilte faktisk også en kamp på Vikingstadion som Peter EJs sønn. Ok, det var sånn at man skulle ha med liksom sine barn, og da valgte han deg? Da valgte han meg som nabo. Han hadde to veldig unge døtre da, som nok ikke fikk være med der. Så han tok med meg, og da spilte vi da med vikingspillernes barn mot deres koner. Åja, barn mot koner, det var konseptet. Barn mot koner. Det vant det med, det gjorde vi. Da hadde vi også Ove Røslers sønn på topp. Ja, Colin, stemmer ikke det? Han er nå i LSK, spiller forsvar, men da var han spiss. Da var han spiss i den kampen der. Ja. Jeg var egentlig spiss, men jeg ble satt på en stopper, så det var jo... Var det 11 mot 11 her? 11 mot 11. Ja, skjønner jeg. Og
bare av interesse, hva nabolag vokste du opp i, og hvor bodde Peter IJ når han bodde i Stavanger? Det var på Hundvåg, i Dragabergveien. Dragabergveien, ja. Holdt med til. Ja. Jeg så ikke for meg Peter IJ som en sånn der Hundvåg-mann, men jeg har ikke... Tenkte du... Våland, Hinna. Nei, jeg tenkte han skulle bo på liksom Lassa og sånn. Jeg føler det er der folk har bodd, men... Jeg tenkte Hinna, jeg. Du tenkte Hinna? Ja, sånn nære til Jåttåvågen og sånn. Ja, det har jeg tenkt mye på. Du har tenkt veldig mye på det. Men han bodde jo i Stavanger, han var jo i Viking i, var det 4 sesonger, Peter IJ? 2006 til 2009. Kan det være riktig? Ja, det er fullt 4. Men han bodde her noen flere år også. Gjorde han ikke det? Nei, jeg blir jo sikker nå. Du må spørre han, så kjenner han. Ja, jeg vet ikke hvor mye kontakt det var etter han flyttet derifra. Det var jo noe... Litt noe turbulens. Det var litt turbulens, ja, kan man si. Veldig drygt rundt han. Men det var ikke dere i nabolaget. Dere opphandlet han fint. Så, ja, jeg tror ikke det var... Det var ikke så mye graviditet i den nabolaget akkurat. Nei, det var på en måte godt å høre da. Men Werner, for å... Nå dog jeg inn på Peter IJ-sporet her, men... Hvis vi går litt tilbake til deg, du har også vært en aktiv mann i lokalfotballen, kan vi vel egentlig si. Du har spilt med en del av de som har kommet enda lenger enn deg, hvis man kan si det sånn, da, nå er det enda lenger enn deg i fotball, men du har også spilt i, er det på Buøy eller for Hundvåg? For begge to, faktisk. For begge to, ja. Så det kommer an på hva sider du ser det fra, men jeg tror nok ikke det er så populært for begge sider egentlig, men jeg har spilt mot begge lag og med begge lag, så det er... Det ble sånn når det er i nærområdet, så er det greit å på en måte dra der for spilletid. Ja, og du nådde opp i, var det i 3. divisjon? Ja, noen kamper i 3. divisjon har det. Og en ting som er litt gøy er jo at du har hatt et par ganske profilerte trenere. Ja, stemmer det. Den lille perioden når de kampene jeg spilte i Hundvåg var jo under Bjartlund Åsheim. Veldig bra, veldig bra trener. Og når jeg hørte at han skulle ta over så for Viking da, så tenkte jeg egentlig bare at tenkte det, du at dette er din sjans? Dette er noe, tenkte jeg, ja, nå terroriserer han på Facebook neste. Ja. Nei, men han har ikke jeg spilt under, men jeg føler jo jeg kjenner han sånn bittelitt og virker jo som en veldig fin fyr, ja. Du har hatt en trener fra Premier League, har du ikke det? Ja, og vi kan dra en Mike McCabe. Han er jo også blitt en Hundvåg-mann, så han går nå og trådde i hvert fall på banen der. Jeg vet ikke om det er nå lenger. Nå er det bedriftshovet, det går jo for min del, men... Men Mike McCabe, altså, han kjenner jo jeg selvfølgelig best fra 1991-laget til Viking, og jeg vet jo at han har spilt i Tromsø og i Vard i gamle dager, men jeg visste ikke han hadde noe særlig karriere i Premier League. Var det liksom så vidt, eller? Jeg har ikke... Det er egentlig det jeg har hørt fra han og de rundt, vel at han har en karriere i Tottenham. Ja. Så har ikke jeg fakta-sjekket det da, jeg går jo bare god for det. Ingen som lyger på Hundvåg. Ja, men det var i hvert fall det han snakket om da, når han var treneren din. Ja, det var, gikk mye rundt sønnen han så jeg spilte med. Ja. Så det var jo mye snakk om Tottenham da, at han har på en måte den erfaringen, og at han er en god trener derfor. Så, ja, men han har flyttet til Lofoten for øvrig, Mike McCabe. Det vet jeg, for jeg hadde lyst til å ha han i podden da vi var i Tromsø, for han har jo bodd der oppe også. Men nå var han i Lofoten, så vidt jeg vet. Og for øvrig vært lærer for lillesøsteren min på videregående også. Men en liten verden. Skal ikke snakke så mye om han, men han var da lærling i 2 år, og proff i 2 år i Tottenham, med det som jeg fant på Wikipedia akkurat nå. Ja, good. Så de som er glad i Viking og husker dette gullaget fra 1991, de husker jo, jeg nevnte Mike McCabe, vil jeg tro. Ja, du, hvor sitter du på stadion, Werner? Nå har jeg plussabonnement på felt O, så jeg står på stadion. Du står, ja, og hopper og... Og hopper begge veier, skulle jeg si, både med ansiktet mot og vekk fra mål og bane. Veldig gøy, veldig kjekt og flott å bidra, og til stemning og støtte, absolutt, det er helt topp. Kan du belyse for oss litt den der greia med å snu seg vekk, eller gjør du det bare fordi alle gjør det? Vet du hvorfor? Nei, jeg gjør det stort sett fordi alle andre gjør det. Det er jo, det ser merkelig ut å stå den eneste som ikke gjør det. men uten å være helt sikker på det, så har det vel noe med at vi på en måte støtter laget uansett om vi ser eller ikke, så vil vi være der. Ja, det er jo godt å høre, men du virker jo som en mann som er glad i spille fotball også. Det er som i dag, du satt jo i dag med oss, og det var jo tomt på felt O i dag. Alle hadde vel tatt turen til langsiden i dag da, siden det var treningskamp, men
Du ser på kampen og følger med på fotballen i dag, og så i dag fryser du litt med oss da, for du er jo vant til å hoppe, var det ikke sånn? Jo, jeg har til og med kledd meg bedre i dag faktisk, men det er liten nytte. Så hvis noen er litt kalde på kamp til vanlig, så kan du anbefale å være med å hoppe med felt O? Absolutt, trekk inn. Ja, men det er bra. Er det noe mer du har lyst til å legge til da, om din egen, ditt eget forhold til Viking, eller skal vi snakke litt mer om kampen i dag, seieren mot Haugesund? Ja, nei, sånn som for Viking, så er det vel det at jeg, det er det, det går i. Det er det jeg har snakket om stor del av dagen, både på arbeid og hjemme, har lest mye om det, og Twitter går varmt noen ganger på min tommel, skal jeg si, så blar jeg gjennom alt av Viking-nyheter og rykter og alt mulig, så det er veldig spennende å følge med på, og spesielt nå i en tid som der ting virker å gå på skinner. Det er veldig kult. Ja, det er bra. Det er mye som går på skinner, og så må vi ikke bli for høye på oss selv. Absolutt ikke. Kan spore raskt av. Men kan jeg også spørre hvor du jobber, eller er det hemmelig? Nei, det hemmelig er det jo ikke. Jeg jobber i Lyset da, som... Ja, så du er en slags sånn representant for Vikings hovedsponsor når du er i podden her i dag, eller sånn? Nei, jeg tror ikke vi skal trekke inn det. Sendt fra markedsavdelingen i Lyset? Nei, jeg tror ikke vi skal dra på meg den, faktisk. Du er ikke den hatten du har på deg i dag? Nei, jeg drar ikke på meg den. Alexander, han er som privatperson, og alle meninger er hans egne. Er ikke ja. Det man må sånn ha sånn disclaimer? Skal ikke jeg sitte i noen møter med Lyset senere og fortelle hvorfor jeg sa det? Men hvis du har noen kanaler internt, så kan du jo kanskje prøve å påvirke den personen som administrerer Twitter-kontoen til Lyset, og passe på at de... primært støtte Viking og det som skjer lokalt her, og så ikke så positive til for eksempel tidligere Viking-spillere som går til Rosenborg og sånn. Det var bare sånn jeg kom på nå da. Så Lyset gjør mye, mye bra, og så ja, kanskje Zoom-gamet der er det rom for forbedring. Men, det er godt. Ja, nå fikk du den, men du er jo her som privatperson, så det var jo litt ufortjent. Beklager. Takk. Ja. Men kampen i dag, det er jo en litt spesiell kamp for Viking i og med at store deler av troppen er utilgjengelig av en hyggelig grunn egentlig, og det er at de er gode nok til å spille på diverse landslag for diverse land og aldersbestemte da i Norge. Så Viking mønstrer jo et lag som i alle fall ikke mest sannsynlig da vil se i serieåpningen mot Sarpsborg neste helg. Kjør litt i dag, så tror jeg ikke vi kommer til å se det. Nei, kjør litt en seier mot Haugesund i dag. Men vi kan begynne med deg, Werner. Hva synes du om kampen i dag da? 1-0 etter et straffemål. Hva er dommen din? Jeg synes Viking har en kamp som blir bedre og bedre. Første omgangen er tamme, men de kontrollerer mye. Ser det ut til å, på en måte, jeg sitter aldri med en følelse at denne her kampen ryker, altså med ryker på tap her, det gjør jeg ikke. Det er selvfølgelig det å klare å score et såkalt open play-mål da, i stedet for et straffe. Det hadde jo vært fint å få med seg, gjerne også hvis en av de unge kunne scoret etter de kom inn og sånne ting, så hadde det også selvfølgelig vært på selt litt. Men jeg synes de kontrollerer kampen og får med seg en seier som er god. Ja. Jeg er jo for så vidt enig i det. Lars, du hadde en litt sånn artig observasjon. Du håper jo nå at fordi at Viking kun vinner 1-0, så reiser Haugesund igjen med en ganske god følelse. Fordi at de greier nok bortekamp mot Viking, taper 1-0, de mangler også noen spillere, og så går de inn da i sesongstarten med sånn grei nok selv til litt at dette kan gå helt fint, og så rykker de ned fordi at de har en falsk, ufortjent god selvtillit da. Mens du mener at hvis de kanskje hadde tapt 3-0, så hadde de skjerpet seg og beholdt plassen. Ja, klart. Dette er sesongdefinerende for FKH, tror jeg. Det vil dere jo kanskje se når vi kommer inn på tabelltips etter hvert. Trenger ikke kanskje vi skal ta det da, men jeg kan jo røpe at Haugesund kom ikke i topp 10 hos meg. Nei. Men jeg ville jo vært litt, på en måte, det er jo det kampen i dag for meg forteller er mer... Sant? Viking bytte på 7 spillere fra de som startet i Oslo forrige helg. Mm. Litt sånn B-lag, selv om det er gode spillere egentlig. Mm. Så er det et lag som ikke har spilt sammen før og sånt. Så ville jeg heller vært, altså jeg ville heller være mer bekymret hvis jeg var Haugesunds supporter etter det de så i dag. For de fikk ikke skapt noe. Det var det de kom med hadde Viking hele tiden god kontroll på. Jeg vet ikke om det var 1 eller 2 redninger Østbø måtte gjøre.
Og uten at Viking imponerer, så kontrollerer de. Og ja. Så en helt fin gjennomkjøring, og du fikk jo også da debunket den statistikken din. Ja, nå sikter du til meg, Lars, ja. Som har, jeg har jo bare gjengitt det som Drillo har sagt, mener jeg, i mange år, da. Det er jo dette med at hvis du vinner med 5 mål eller mer, noe Viking da gjorde mot KFUM i køppen, der vant de 5-0, det var deres forrige kamp, og hvis man gjør det, så vinner man garantert ikke neste kamp. Men her var jeg faktisk litt sånn, nå skal ikke jeg bare unnskylde denne statistikken, som jeg siterer veldig ofte, og det treffer jo nesten alltid. Men her var jeg litt spent, fordi at Viking stiller jo et veldig forskjellig lag da. I dag, 27. mars, mot Haugesund, sammenlignet med hva de stilte mot KFUM. Noe som gjør at jeg var litt spent på om dette kan rett og slett være med å trigge at denne statistikken da, eller trenden, brytes, og det gjorde de i dag. Så ja, Viking vant mot KFUM 5-0, og vinner i dag mot FKH 1-0. Mm. Men hvis du, Werner, skal ta med deg noe fra liksom, dagen i, eller kampen i dag, hva ting er det? Litt sånn uforberedt til deg her, men... ja, nei, det... Det må være evnen til å kontrollere en kamp på en måte så de ikke virker til å få helt til, med også spillere som ikke alltid, det er lag som ikke har spilt mye sammen i den forstand, i hvert fall ikke på en måte kamper ut for trening da, selv om det er en treningskamp, men det var jo aldri en kamp det lukta svidd av på noen måte heller, kan man si, så nei, det må være det, at de kontrollerer kamperne, de virker god defensivt, og noe feilpasning og sånne ting som har lukast ut, men det kan jo komme av at det er spillere som ikke vanligvis spiller sammen i de posisjonene og disse tingene her. Så, men ja, igjen, det å kontrollere kampen, selv om det ikke går helt veien. Fredrik Torsteinbø ser fortsatt god ut når han kom inn, synes jeg. Det er en ting jeg tar med meg. Jeg har jo sett han lite, han har jo vært ute lenge med skade. Janni Dølandlø ser ut som han bare skal spille i den sekserrollen, defensiv sentral midtbane der. Kanskje en aning offensiv noen ganger. Mot sterkere lag så vil jeg jo på en måte fraråde han som i den rollen da, i den sekserrollen, fra hver den som på en måte prøver å overlappe med Tripic og sånn på venstre kanten, for hvis det kommer brudd imot oss, så er vi jo i ubalanse. Men han er veldig god i dag, synes jeg. Særlig på en måte sett i lys av kampen og på en måte hvor lite Viking skaper, og at det er litt sånn der i krigen og litt sånn der knuff med Haugesund, så synes jeg han ser god ut. Enig, han var også en av de tingene som jeg også tar med, og i tillegg så synes jeg at det var kanskje litt, det gir kanskje litt feil bilde, for det at Viking de siste 20-25 minuttene så styrte jo Viking, altså dominerte kampen og spilte over Haugesund. Men jeg synes at Zlatko Tripic håndterte bedre å spille på høyre enn det Kevin Cabran gjorde. Altså det skjedde mye mer på høyre siden når de bytta siden, eller om det var når Cabran gikk av. Jeg er litt usikker, men at det er kanskje noe som de kommer til å spille mer på da, i sesongen, at de flytter Zlatko over på høyre, og kanskje Kevin eller Niklas over på venstre, ja. Men jeg tror at Sandberg, Niklas Sandberg, har den start i den høyre vingen. Ja, for det skulle jeg spørre dere begge om. Nå var det jo gjensyn med Haugesund da, for Niklas Sandberg. Det var litt sånn derne knuff og greier, Werner. Hva skjer med Niklas i dag? Jeg vet ikke. Det er en treningskamp, så jeg skjønner ikke helt han... Eller jeg vet ikke om han kanskje får litt overtrening, rett og slett, og treffer og skal på en måte imponere for Viking når han på en måte kom til, la oss kalle det, storebror, og skal liksom imponere mot laget han kom fra, og det går litt hardt til. Fikk et tidlig gult kort. Og... Ja, han gjorde det. Den er grei. Nei, prøver å gå etter ball, og så har du også Samuelsen som ble nevnt under kampen, som henger litt igjen med beina og sånne ting for å... Og han måtte bytte ut Samuelsen, ja. Martin Samuelsen. Ja, det er jo ikke... Altså, Sandberg går tøft inn, det er ikke sånn ufint, men han går hardt inn, og så treffer han ankelen, tror jeg, til Samuelsen, og det var jo bare en minutter ut i kampen. Så jeg tror tenningsnivået hos vikingspillerne er på plass, og det kan jo ha litt med at sesongen strengt tatt egentlig er i gang.
Ja. Jeg vet ikke. Og så har jo Sandberg også vært, hva skal jeg si, det er tydelig å si at han har vært inn og ut av laget, men han ble jo da, kom jo inn som innbytter mot KFM, en kamp han gjerne ville ha startet, fordi han har jo også vært god, men en annen som har vært god er jo da, nevnte Kevin Cabran, som da ble foretrukket i den der høyrekantrollen. Ja, jeg synes det er fint å se, for det han sa i, om det var Aftenbladet eller Rogaland Avis, det husker jeg ikke, men han sa at han var sint for at han ikke fikk starte og frustrert, men samtidig så må han sette pris på at det er så tøff konkurranse. Og det er en sånn god innstilling, synes jeg, at du skal være litt sur når du ikke får starte, og mener at du fortjener den plassen og gjør alt for å få den plassen tilbake. Og så skal det være såpass med konkurranse at det ikke bare er å ha en middels treningsuke, så kan du regne med at du starter uansett på søndagen. Nei, det er god konkurranse, og det er jo enda mer i år enn tidligere. Det er vel kun da på spisplassen, hvis Veton blir, og det skal vi jo snakke litt mer om. Veton, kom litt inn på Veton, Berisha, etter hvert. Kom inn på mer av han senere, men på så å si alle andre posisjoner, kanskje uten stopperne, så er det god konkurranse. Jeg vil bare si en ting til om Sandberg da. I dag så spiller jo han indre løper, og det har han vel vært prøvd i en kamp i oppkjøringen tidligere. Og der blir han litt usynlig i dag, blir han ikke det? Altså, han viser jo mer igjen som kan, synes jeg, hvertfall jeg. Jeg er helt enig. Jeg så heller ikke så mye til han. Jeg synes de gangene på en måte vi så han, det er når han har trukket ut på kanten. Jeg tror det er det som må være hans rolle. Nå har vi ikke sittet han som en andre posisjoner heller, da, utifra den poteten han skulle være, og hvor vi eventuelt har bruk for han. Men han... Jeg kan jo se for meg å håpe på at han får en rolle der han har den høyre vingen, og så trekker inn og bruker venstrefoten som han har. Det var kult å få noen curlere i lengste. Ja, enig. Absolutt. Og så er det jo litt gøy da at du har en veldig... Du har, altså, i og med at det er så mange spillere vekke, så er jo troppen tynn, og det betyr en benk med i dag, i hvert fall var det 4-0-5 spillere som var på benken, og noen av dem fikk jo sjansen å komme inn og... Ja, de kommer inn, det er vel Karlsberg kommer inn litt tidligere, og så kommer disse Andreas Tveiten, Ali Mehmet, Kasper Sæterbø og Felix Lillehammer inn cirka i det klokka slår 86, stemmer ikke det? Jo, og jeg sa til deg på forhånd, jeg håper de får de siste 4 minuttene, sa jeg når det var 10-12 minutter igjen, og så ble det akkurat det. 4 pluss tillegg på de. Ja, og det er gøy. Felix Lillehammer ble hentet før sesongen fra Hinna, var ikke det? Ja. Mener du? Og han er jo 0-5-gutt, og en sånn som det har vært litt skriverier om, har vært på prøvespill i utlandet, og en de har ganske høye forventninger, hvis det er lov å si, om en som er, hva det er, 17, akkurat fullt 17. Og det må det jo nesten være lov til, egentlig. Så gøy å se han på stoppeplass. Det er ikke så mye han viser i dag. Grei kontroll på ballen. Det som var kjekt var at de tør å holde på ballen, altså de tør å spille, de tør å ikke bare dytte han tilbake, men særlig de på midten, Sæterbø og Tveiten. Spesielt Tveiten viser vel godt igjen i dag, de få minuttene han hadde en helt sånn nydelig vending og drar av et par Haugesund-spillere. Og jeg tror det var han som også kom i en posisjon der han kunne skutt, men så slår han en fin passning gjennom til Torstein Bø, som han bare burde ekspedert i mål. Altså, Torstein Bø. Burde, ja. Nei, så det er kult at de får muligheten, og så snakker vi jo om det litt etter kampet, Werner, at det hadde vært kjekt, og hvis Viking, da, nå skal vi ikke ta ting på forskudd, ja, vi føler at vi er en god sti, men hvis vi har noen kamper der vi leder, kanskje en 2-3-0, da, at disse spillerne kan få sjansen, at man får flere av unge guttene i gang? Absolutt. Jeg heier på det. Jeg heier på unge spillere og lokale spillere, og håper at mest mulig får sjansen i de kamperne der vi har kontroll. Det er litt dumt å sette inn på en måte unge, veldig uerfarne spillere i kamper som plutselig snur hvis vi leder 1-0 eller noe sånt, for det er fotball og psykologi og selvtillit og disse tingene her. Så det var kult å se i kamper der vi forhåpentligvis og bank i bordet kommer til å lede med noen mål for å sette inn noen av disse unge som også fikk veldig tid i dag. Da. Det ble spennende å se. Altså, jeg skal jo aldri si aldri, men jeg tror jo kanskje ikke at vi kommer til å se så mye av disse 4 for Viking i år.
For du har spillere som per nå er foran i køen, som er sånn som type Simon Kvegeskog, ikke Vetle Auklend, jeg så nettopp hans navn, Sondre Auklend, og Daniel Karlsbakk, som er da 0-3 alle sammen, tror jeg. Så jeg tror de er jo et hakk foran i køen, men du har jo, altså det er jo spennende spillere, og tidligere har vi sett Edvin Austbø som også er 0-5, så... Så vet man jo ikke heller da med den økte kampbelastningen i år. Nå er det kanskje ikke så mange flere som skal ut på lån. Nei, det virker ikke sånn. Nei, men med økt kampbelastning, kanskje kommer det noen skader, kanskje åpner det seg opp noen muligheter. Og greit også å få kanskje litt flere i gang, både med tanke på årets sesong, men også med tanke på om vi skulle miste noen av disse unge juvelene da, som har sett mer spilletid. For eksempel nevnte Harald Nilsen Tangen, Sebulonsen, ja, Kvieegeskog blir vel en stund til, men kanskje primært de to, Nilsen Tangen da, og Sebulonsen. Det handler litt om hva du gjør på trening, sant? Sånn som de ser som er unge og står kanskje bak i køen akkurat nå, sant? Sier nå at de presterer, går på trening over tid, så kan det fort være at de rykker opp i køen og at vi faktisk får se dem, selv om det er 0-5-modeller. Liksom, og, så det er jo unge spillere, men ekstremt spennende. Yes. Skulle ikke egentlig snakke så mye om kampen i dag, men det er jo... vi brukte jo det som en sånn ramme for å snakke om spillerne. Ja, det er sant det. Synes det var fint, tenker Alex. Det er det, og selv i en litt sånn der middelskamp, så er det jo ting å ta tak i og ting å observere. Kjekt å slå Haugesund på en helt sånn middelsdag i en litt kjedelig kamp. Så ja. Men i går så skjedde det også noe i Viking-regi, Lars, og det var meg og deg på. Det var supporter-kickoff. Ja, supporter-kickoff. Det var vel 400 omtrent som var der. Veldig kjekt. Det var, for min del så var kanskje høydepunktet når Erik Bjørne tar en sånn, vet ikke hva det skal kalle seg, appell. Ja, en slags sånn der. Altså, nå har jo jeg gått en del i kjerke i livet mitt, men jeg fikk jo litt sånn der med, ja, det var, hva skal jeg si, møtets høydepunkt, eller hva man skal, ja, appell kanskje er riktig ord. Ja, ja. Der han snakker om hva Viking... Preken var det ordet jeg leite etter, preken, ja. Nesten som det var prekenen da, men ja. Ja, men det var jo, altså han selger jo Viking veldig godt, og det er jo en mann som brenner for Viking, og forteller sant, om hva som er viktig for Viking som klubb, og stegene videre, og sånt, og det er en god mann, Erik Bjørne, god mann på rett plass, tror jeg. Og så var det jo presentasjon av spillertroppen til Viking og Vikingkvinner, og intervju med trenere, underholdning, og nei, det var god stemning, rett og slett. Men det jeg tenker, Alexander, det har jeg ikke sagt til deg, men Erik Bjørne har allerede svart meg på Twitter. Ok. For jeg la ut en tweet fra min egen profil. Så han må jo få inn til en egen podcast, vi har snakket om det før, men... Ja, det er veldig sant, og nå er jo kanskje tiden inne for det også, fordi han har jo vært i klubben en god stund. I sin nye rolle har han vel vært da i litt over et år. Og det var klart det blåste mye i begynnelsen av hans tid i Viking, og han fikk masse oppmerksomhet, og da var kanskje ikke, hva skal jeg si, da var det nok oppmerksomhet rundt han, og mange som gravde i hans bakgrunn og sånne ting. Men nå har ting fått sotte seg litt, så jeg er enig. Han må ha inn i podden nå et år og tre måneder ut i karrieren som daglig leder. Men vi har jo noen gøye planer fremover, og første som kommer på fredag, 1. april, så får vi besøk av hovedtrenerne, som har signert ny kontrakt til podcastinnspilling, og det gleder vi oss til. Og så begynner jo sesongen, og så får vi Stian Refvik. Forhåpentligvis, vi har ikke landet den helt ennå, men forhåpentligvis i uka før første hjemmekamp, for vi var en tur på stadion før jul, fikk en tur i garderoben og se litt hva hans hverdag er som materialforvalter på innsiden av vikinggarderoben. Du har en skikkelig videoredigeringsjobb foran deg, Lars, for vi filmer masse fra forberedelsene som Stian Refvik gjør til vikingkampene. Ja, vi har jo over en time med opptak, og det skal vel ned i et par minutter, i hvert fall. Ja, du kan få det 8-10, jeg tror det er mye gull der. Ja, vi kan se hvordan vi gjør det. Men det tror jeg blir veldig bra, og så tar vi Bjørn etter det. Er ikke det en plan? Jo, det er en veldig god plan. Det er masse... Ja,
mange flere ting også jeg kunne tenkt meg. Altså, jeg, disse, sånn som Shane Patinama har vært i Viking i et år nå. Mye som har skjedd, oppturer, nedturer, nå er han på landslaget til Indonesia. Så det er mye som det er på tide å få til med Vikingpodden. Ja, jeg tror vi kan si at vi har mange gode planer for 2022-sesongen med og ikke bare Viking fotballklubb. Det er sant. Kan jeg bare si om dette supporter-kickoff også? Jeg synes det var veldig gøy når kriminell kunst, de som kjenner meg vet at jeg er fan av kriminell kunst, mye kule låter, så gjør de sin låt Ja vel, og så begynner de å dra den her sånn der chanten da, sånn, alle dere på høyre siden og sier Erik Nevland, og så roper alle Erik Nevland. Men så sier jo da Tore Pang sånn, alle dere på venstre siden og sier Ben Wright, og folk bare sånn, så folk glemmer litt hvem som skårte det viktige bortemålet mot Chelsea i 2004. Det var da, var det ikke? Jo. Jo. Men det var to? Nei, 2002, ja. Men der var du, Werner. Ja. Det var jeg, som sagt. Det var vage minner, men jeg husker jeg var der. Ja, det var i 2002 da. Ja, for det var ny stadion i 2004. Ja, stemmer. Sorry, det er jeg som borte da. Men Ben Wright skårte i hvert fall borte mot Chelsea i 2002. Så uansett, det var gøy å chante sånne gamle vikinghelter og noen av de litt mer obskure som ikke var der fullt så lenge. Men ok, det var en anekdote da. Men absolutt et vellykket arrangement og gøy med altså Kjartan Salvesen og Børgemann Nilsen. De er et funn og passer jo perfekt for sånne type anledninger der de får utfolde seg litt. Og, ja. Og så er det sånn, jeg føler jeg også på dette arrangementet da, hvis, for folk som ikke, det var jo utsolgt, men det kommer jo et nytt etter neste år. Du var ikke der, Werner, var du det? Jeg fikk ikke muligheten å være med, ikke denne gangen. Prioritere andre ting, men du får prøve å prioritere det neste år, fordi jeg synes det var veldig gøy, og så er det sånn, hver gang det er i nærheten av å bli litt sånn denne klein stemning, eller hva man skal si, for det er jo et sammensurium av forskjellige typer innslag, altså du nevner appellen til Erik Bjørnø, så er det musikk da fra Lennart og Goggen, og så er det kriminell kunst, og Thea Sofie. En komiker som jeg ikke husker navnet på fra Finnøy, men han var løyen da, men du skal liksom sy alt dette sammen, og innimellom da så er det sånn, hva gjør vi nå? Litt sånn, de sier jo ikke det, men det er sånn jeg føler på, og for å bare redde det inn da, så bare nevner man hver gang at Kjartan har vunnet Idol. Det er sånn der. Det er liksom bare den der, det som syr det hele sammen, som er veldig random og veldig gøy. Så god humor. Men nok om supporter-kickoff, som var i går, 26. mars. Er du enig, Lars? Ja. Ja, for det var jo en skikkelig bare sånn der glad kveld. Men det er jo litt sånn der en sur stemning rundt, vi kan kalle det sur stemning, kan ikke det? Rundt vet om Berisha og hva som ryktes og hva han vil selv. Det kan vel kalles sur stemning, og det er i hvert fall når du, hvis du leser under Twitter-kommentarer og meldinger, så er det klart at det er turbulens rundt den. Det er det. Det er vel litt sånn, nesten, kanskje sterkt ord å bruke, men nesten litt sånn splittelse blant vikingsupportere, hvor de står i Berisha-saken da. Mm. Og så tror jeg mange er enige om mye, og så er uenige om noen viktige ting. Så bare for å ta en liten recap også, da, for at vi har jo mange lyttere som er aktive på Twitter og som leser det som Stig Nilsen skriver i Aftenbladet og andre, men bare for å ta en kjapp litt sånn tilbakeblikk på hva dette er, eller du kan kanskje oppsummere litt, Lars. For Berisha, de sier jo at Berisha er sur, og jeg kan ta en liten sånn, altså Viking kjøpte jo Berisha fra Brann, etter han måtte spille da et år for Brann. Han ønsket seg jo allerede året før å komme til Viking, men da var det ikke penger eller mulighet i Viking. Og så skjer jo denne her podcast-episoden da med der han er i Aftenbladet, Studio A, og altså, det er jo respektløst mot arbeidsgiveren Brann, for det at han sier jo i klartekst der at det er Viking han skal spille for. Selv om egentlig så visste jo alle det, for han sa det jo allerede før han signerte for Brann. Og da var det til og med noen Viking-supporter som mente at det var ufint gjort av Berisha. Men så kom han jo da, Viking betaler godt for han, og så har han levert, slår nesten målrekorden for Viking i fjor med 22 mål, og kommer på landslag igjen, som var et mål for han. Og så ble jo jeg personlig skuffet, og det tror jeg flere ble, når han i fjor sommer eller noe sånt, sier i, mener det var Erra, at han har lysten på et nytt eventyr
i Europa. Hæ, har ikke han lyst til å spille for Viking resten av livet? Ja, så er det jo det som er også at mange ønsker seg ut, men han har jo vært ute. Mm. Men samtidig så har han hele tiden sagt at han er glad for å være vikingspiller, og at han har en drøm om å vinne noe med Viking. Det er klart at det er en drøm for han, har han sagt på spørsmål. Og så etter sesongen så var det jo mye skriverier og en del sånn rykter og litt i januar om at han kanskje var skulle forsvinne, kanskje Genoa var interessert. Og det var på en måte mest fokus i pressen rundt Berisha. Før plutselig da Bell forsvinner ut av ingenting den 31. januar. Der er det også sagt og skrevet mye om han. Han kan mene mye forskjellig om det. Det er litt forskjell, og så er det noen likheter. Bell og Berisha hadde jo en veldig god relasjon og var viktig for at Viking tok bronse. Med Bell på laget så tror jeg Viking hadde tatt gull i år, garantert. Nå er det ikke garantert. Garantert. Og det er lett å si, siden vi vil aldri få vite svaret på om det er sant. Ja, det var ikke så modig spådom, eller det er ikke spådom heller, men ja, jeg skjønner hva... Ja, fortsett, Lars. Ja. Og Berisha har jo virket en del sur og frustrert på banen, og kanskje spesielt i USA, og tidlig i oppkjøringen. Han sa i Taftenbladet at det vil han ta internt, og det handler om fotball, og han vil ikke ta det liksom i media. Men han bekreftet at han var sur, eller frustrert. Og så har det kommet rapporter om at Berisha er sur på Viking, eller i hvert fall noen personer i Viking, fordi at de er for kravstore når klubber kommer på banen og skal forhøre seg om hva Viking skal ha for han. Og dette er jo nok mye av kjernen til det som skjer nå. Jeg har egentlig ikke registrert at Berisha selv har sagt noe. Dette er bare folk som har rapportert at de har hørt, at noen har sagt at sånn og sånn. Ja, stemmer ikke det, Werner? Det er ikke noe direkte fra Berisha sin munn eller sin tastatur? Jeg har ikke hørt noe fra han sånn i media i det hele tatt, siden det intervjuet i 22. januar der. I Aftenbladet. I Aftenbladet der, om Molde og utenlandsinteresse. Ja, for han svarer jo litt sånn der ullent, og han liker jo egentlig å være litt sånn showman og ha litt interesse rundt seg, og liksom etter Kongsvingerkampen nå sist, så var det litt sånn, ja, det er alltid interesse for gode spillere og sånn og sånn. Men jeg tror jo at med, og det mener jeg på tide med en diskusjon, sånn, en større diskusjon om det ikke burde vært overgangsklausuler i kontrakter i Norge, for det er ikke lov i dag. Altså kontrakter der du har en klausul som sier at hvis det kommer et bud som matcher den summen som er sett det, så må budet aksepteres, du får lov til å gå om du ønsker. Ja, og jeg er ikke noe ekspert på dette her, da, men der er vel tanken at det er liksom, markedspris er viktig, og det skal være fair prising og sånn. Men for meg så virker det helt uforståelig, for det, sånn er det i alle andre land. Ja, det er lov i alle andre land, og så er det også, hvis du, hva skal jeg si, nå skjønner jeg at fotballspillere er jo... Det er menneskelige ressurser, holdt jeg på å si, human resources, HR. Det er ikke det samme som å kjøpe strøm eller olje, men i alle andre sånne kontrakter du inngår, så har du lov til å inngå en pris for fremtiden. Ja, nå jeg vet ikke om jeg egentlig burde sagt det, men en spiller som har forlatt klubben nå har egentlig sagt til meg, gikk langt til å bekrefte at hadde det vært lov i Norge, så hadde det vært mye mer aktuelt for meg å signere en ny kontrakt. Men i stedet for så gikk han på en kjip måte i vinter. Ja. Jeg tror absolutt at mange norske klubber taper på det, at det ikke er lov med utkjøpsklausuler. Men for det som har skjedd, da, er jo at Berisha sannsynligvis, på samme måte som Bell har sagt til oss i det jeg har skrevet på vikingpodden.no, at han har fått en slags lovnad om at Viking ikke skal stå i veien om det kommer utenlandske klubber på banen som vil gi det Viking vil ha. Og det er to problemer med dette, sånn jeg ser det. For det første, så vil sannsynligvis aldri klubb og spiller være enige om hva en spiller har vært. For det er for Viking, så er Berisha mye mer verdt enn han vil vært for nesten hvem som helst andre klubber. Den rollen han har i Viking er helt unik, og for Viking så kan de ikke erstatte det. Mens for andre klubber ute i Europa så er det ok, de skal ha så mye penger for han. Da går vi heller til neste på lister som er minst like god sånn fotballferdighetsmessig som jeg kan få for 10 millioner mindre. Så der er det første problemet, at de vil ikke være enige om den verdien.
Og da vil liksom kanskje Berisha mene at Viking er kjipe som priser han ut av markedet. For du sier at Veton har på en måte gjort seg uvurderlig for Viking på en måte, eller sånn, eller ja, det var kanskje feil. Ja, altså mener ikke du det at, altså, hvem kan erstatte Berisha liksom? Det er jo klart han kommer inn, altså han er jo kaptein i Viking og toppskorer forrige sesong, og vi forventer jo på en måte en del av han også, sant? At han på en måte drar med lag, og han har den fighting spiriten som han har nå, og at han skårer så mye mål til han gjør, så er det jo klart at en utenlandsklubb vil jo ikke se på han at du kommer inn nå i dette overgangsvinduet og trør inn i kapteinsrollen, og vi forventer at du skårer like mange mål, selv om gjerne forventningen er der, men det er jo ingen garanti for at han skårer så mange mål i en annen klubb. Mm. Spesielt i utlandet, sant? Det er gjerne nødvendigvis Danmark-Sverige er så mye høyere nivå, men om han skulle gå til en toppklubb i Sverige, for eksempel hvis jeg er i Malmö og etter ryktene har han på liste, ikke sant? Så det er jo klart at det er høyere nivå bak med Dino. Og så da, sant, hvis Berisha har en forståelse om at den summen som de har snakket om, det er jo ikke festet en sum, men hvis hans forståelse av det er at det må være bare mer enn det de kjøpte meg for, så er jo det, du har jo 10 millioner, er jo mer enn det. Mm. Men det er jo ikke det Viking verdsetter han som. De har sagt at de skal ha 30 millioner for han. Det andre problemet, eller utfordringen med det, er jo at vi må huske på hvem det var som sto for forhandlingene når både Berisha og Bell signerte kontrakten. For hvem var det? Var det Jim? Ja, han er jo spillerens representant. Men hvem fra Viking er det som har gjort disse forhandlingene? Sier jeg Jim som at jeg kjenner veldig godt. Jeg har hørt et foredrag med Jim Solbakken da han spilte i SIF for mange år siden, så han kjenner jeg ikke. Men nei, for Viking, er det Nebby? Nei. Nei, for han har jo kommet ny. Sant? Og det er jo problemet, for dette, det var Eirik Henningsen og Bjarne Berntsen som var liksom riktig, de, det var de som forhandlet for klubben. Sant? Mm. Og hvis de har sagt, jo, men det er klart, vi skal la det gå hvis du får, hvis vi kommer ut og bla bla bla. Så har de forlatt klubben, og da nå er det jo Nevland og Bjørne som har de rollene. Nei, Nevland og... Ja, eller det er vel Nevland og Bjørne som står for forhandlingene, som jeg har forstått det. Ja, for det at de hovedtrenerne nå, Lund Årsheim og Morten Jensen, de er jo mindre involvert enn det Bjørne var. I hvert fall er det inntrykket. Mitt inntrykk, ja. Mm. Mm. Og de må jo på en måte de må handle ut fra hva som er best for Viking, og hva som er sagt bak lukka dører. Det er jo vanskelig for de å forholde seg til, sant? Ja, du kan liksom ikke ringe til Bjarne nå, du kan jo gjøre det, men det blir jo litt merkelig. Det blir litt feil, og det er jo det som... Jeg tror ikke det skjer heller. Nei, og det er derfor jeg mener at, sant, hadde det stått i kontrakten, så er det et svært på kvitt. Det er så blir problemet med muntlige avtaler, ikke sant? At du sier at han forsvinner ut, sånn som i dette tilfellet, da. Så hvis de hadde en avtale om at han kan bli solgt for samme sum som han kom inn for, og så kom Bjarne og... Og når vi inn og sier 30 millioner, så er det klart han reagerer. Ja, da kan han jo bli sur, sant? Og da er, men så er det umulig å vite hvem som har rett også, da. Hva som er lovt, ja. Mm. Og så står han jo... han svarer jo egentlig for seg... Altså, han behandler Viking utad med respekt, synes jeg, da. Han er ikke sånn at han er sur utad, bortsett fra at han var frustrert i vinter. Når han heller ikke, det funket spillemessig. Han skårte jo ikke noen mål da, sant? Mm. Og det funket ikke så bra. Det funker bedre nå. Han skårte jo 2 mål sist, og det ser mye bedre ut sånn generelt. Men, altså, sant, det kommer da bud som er høyere enn det de betaler for han. De som byr, om det er Hammarby, Malmö, eller Dalkurd, eller Fenerbahce, samme det. Mm. Og de signaliserer for agenten hva de kan tilby som en økonomisk pakke. Selv om han har sagt at det skal mye til for at han forlater Viking, så tror jeg hvis du får at denne klubben sier at de vil gi deg 10 millioner bare for å signere for dem. Og hvis du, Alexander, hadde fått det tilbudet om å få 10 millioner bare for å flytte til Stockholm, kanskje du hadde tatt det? Jeg tror jeg hadde tatt det, ja. Mm. Skal jeg på ferie der i juni også, hvis det passer fint. Så. Ja. Det hadde gjort seg med 10 millioner, liksom. Ja, du hadde byttet arbeidsplass for Lyse hvis du hadde fått 10 millioner. Hadde du tatt det, Hafslund? Lyse er en kanon arbeidsplass, ikke? Nei, men uansett, altså, det er jo uklart. Når det er uklart, så blir det en kime til frustrasjon. Og altså, du har mulighet til å bare på signere, så kan du tjene mer enn du vil gjøre på å gå ut kontrakten i Viking, liksom. Mm. Så er det jo græla kjipt for oss, og det driver liksom at klubber i København og Stockholm skal komme og ta spilleren vår, akkurat som om dansk og svensk ligaen er så mye bedre.
kanskje litt bedre sånn rent faktuelt sett, men det er kjipt for det. Ja, så du tenker at hvis man regner på UEFA-koeffisient og sånn, så kanskje ligger han høyere ranket, i hvert fall før Bodø/Glimt. Ja, ja. Eventuelt gjør det enda bedre i Conference League og sånn. Ja, men det som jeg mener er viktig uansett nå fremover er jo at, for det er jo det som jeg synes er så kjipt, at det nå blir sånn sur stemning blant supporterne. Og så når jeg ser det, så Berisha er vikingspiller, han er mørkeblå inntil kontrakter er signert, så lenge han ikke begynner å suttre på utad, ja. Så lenge han ikke på banen slutter å prestere, eller setter seg ned i protest, eller gjør noe dumt, så kommer han til å gjelde for klubben. Han kommer til å, han bør, mener jeg, få vår støtte. Og jeg mener ikke at alle og Felt O og langsiden skal stå og hylle han og synge navnet hans, men at det skal i hvert fall, han skal bli behandlet som med respekt. Det er et par ting her vi må huske på, den, ja, spesielt den første jeg nevner nå, tror jeg mange glemmer, og det er jo at Veton er jo ikke liksom 30 eller 32, og helt på tampen av karrieren sin. Det er klart det nærmer seg det også. Reiser han ut nå, så ser jeg for meg det siste gang, det andre og siste gang han reiser ut, ser jeg for meg. Men da må vi jo huske også på at han er ikke en gammel spiss om 2 år. Sånn at å på en måte gjøre mye for å ødelegge forholdet mellom Viking og Veton, altså folk som er glad i klubben også, og Veton, det tenker man skal i hvert fall være veldig bevisst på det, for dette er ikke som en eller annen utenlandsk spiller som har vært i Viking i kort tid, og som hvis han forsvinner ut, så kommer han mest sannsynlig aldri tilbake. Her tror jeg vi skal trø varsomt. Det er den første tingen jeg vil si. Og den andre tingen er bare det at vi skal også, som du allerede er inne på, Lars, huske på hva som er sagt utad, og så hva som bare er rykter, og så er det noe som for noen ikke er rykter, fordi at de har følere på innsiden av om det er klubben, eller i hvert fall noen som er tettere på situasjonen da. Og det har vi jo selv som Vikingpodden klarer å grave nok, og ha litt sånn førstehåndsskilder og andrehåndsskilder noen ganger, på informasjon som ikke alle vet. Men da er jo spørsmålet også, hvordan vektlegger man dette, fordi at det er jo heller ikke sånn at nødvendigvis, sånn som du sier, de tingene vet han prøver å ta internt, det er han jo ikke bevisst ute med. Nei, og det er jo en grunn til det, og det er jo sånn jeg mener at det er en grunn til at ikke det er kjent blant folk. Altså, ja. Det er sånn alt... Han sier det ikke til Stig Nilsen direkte liksom, når han har intervjuet med Aftenbladet. Nei, og jeg mener at alt bør ikke komme ut, og det er litt sånn, jeg skjønner kanskje mer i Bell-saken, der det var også noen som på en måte har følere på innsiden som rapporterte om at han gjorde det og det. Og da er det sånn, han er ikke vikingspiller lenger. Det får på en måte viking til å fremstå et bedre lys, men her er det ingen som vinner på at det lekker ut at han har vært sur i samtale med Nevland eller i garderoben, at han har liksom snakket med noen egentlig fortrolig, og så har noen hørt det. Det blir... Og jeg vet ikke om det er sånn, men ja. Ja, det kan bli dumt i hvert fall. Ja, for det... Altså, jeg mener jo at med nå som supporter fremover bare gjør det så sykt kjipt for Berisha å forlate Viking, sånn at han når han får de 10 millionene, så sier han, altså han vil fortsatt si ja til det. Det er jo ikke noen sånn forestillinger om at han kommer til å droppe for det, at han liker fansen, han liker Viking, han liker byen. Men at når han da signerer den kontrakten, så er det med en sånn bismak at det blir trist også. Og at det ikke blir en sånn good riddance, nå skal jeg stikke vekk her, for jeg skal aldri komme igjen. Når jeg nå går ut kontrakten i den andre klubben, så kommer jeg hjem og så spiller jeg for Molde, eller Sandnes Ulf, eller jeg bare orker ikke det. Altså, eller, ja. Eik eller Vidar, ja. Nei, det blir for dumt. Og det eneste forbeholdet her er at hvis han går til en annen norsk klubb nå, så kan han egentlig bare slette alt jeg har sagt. Ja, det er sant. Da blir jeg sur. Da tar vi ned episoden. Hva tenker du, Werner? Du følger jo også godt med på Twitter-forumene. Ja, nei, jeg står egentlig litt splittet, sånn som vi av fansen gjør. Jeg synes jo selvfølgelig at det er kjipt hvis han drar. Og så er det jo dette her med at det ikke, spesielt gjerne disse målderyktene og sånt, på en måte ikke har blitt bare konsekvent avslått av Veton selv, men
når det kommer til utenlandsklubber, det kommer til fotballspillere, og de sånn sett korte karrieren de egentlig har, i kall det deres arbeidsliv, sant, så er det rimelig kort, og du skal jo legge til rette egentlig for en fremtid også, og en karriere etter, eller et liv etter fotballen. For det er klart at hvis du får 10 millioner og en mye høyere lønn for å flytte til en stor by som Stockholm er, sant, så er det penger involvert, og det er det jo i fotballen, det er jo ikke noe tvil om det, og at vi da klarer å holde et så godt forhold vi kan, vi vet det nå, tror jeg vi kommer til å få mye igjen for om han da, som du sier, forlater Viking med en bismak om at han på en måte går der fordi at han har lyst å tjene de pengene han kan mens han på en måte er aktiv, men da har han følelse at han ønsker å komme hjem, og at Viking er hjem for Veton. Mm. Og det er lett å tenke at du kan vente til sommeren, eller du kan vente til neste år, men for han så risikerer han hver gang han går ut på banen, hver gang han går ut på treningsfeltet, å få en skade som setter han så tilbake at det ikke er aktuelt. Og det, altså, noen synes kanskje at vi i Vikingpodden tidligvis er sånn at vi er så forståelsesfulle for spillerne sine ønsker, og jeg tenker det må ikke misforstås, det å forstå og det å like, for det, jeg forstår det, men jeg liker det ikke. Det er jo heller ikke sånn at vi, hva skal jeg si, ja, kanskje noen har, hva skal jeg si, heier litt på Veton Berisha fordi han er en lokal spiller, ikke sant? Det er litt sånn som vi, ja, det er mange liksom, Christian Thorstvedt og altså Erling Braut Haaland er sikkert ikke glad i Viking en plass, men jeg tror mange lokale synes at det er kult at han gjør det bra også. Så er det jo ikke sånn at vi heller heier spesielt på spillere, bare fordi at de har spilt i Viking en gang. Om det er Joe Bell, eller om det er andre som har vært innom, bare kort liksom. Altså, mange elsker jo Magnus Svensson, men jeg tror ikke heller at folk følger karrieren hans så spesielt tett etter han går fra Viking til Brøndby for over 20 år siden. Brøndby, altså. Ja, Brøndby tar de. Men det er jo ikke... Det er jo ikke der vi er, at vi sitter og er så veldig sånn der nede. Jeg håper Veton får en høy lønn i en annen klubb. Nei, det er jo ikke det vi heier på. Vi heier ikke på drit jo hvis Veton går til en eller annen klubb i Polen. Hvordan det går sportslig. Jeg vil jo at han skal ha det bra. Han er jo en fin fyr. Men det er så svart kvitt, ikke sant? Mm. Det er ikke det at vi heier på spilleren og det han skal få til sin karriere utenfor Viking. Men det er jo heller ikke motsatt sånn at nei, vi har null forståelse for dette. Nei, det er fordi de har mekanismen i fotballen, og vi ønsker det beste for Viking, og en del av det er faktisk også, som du akkurat sa, Werner, ikke brenn alle broer. Ja, og det er realiteten for sånn, som du sier, mekanikken i fotball er sånn, og så kan en også prøve å tenke litt at det er jo faktisk bra for Viking på sikt, og selv om ja, det svekker Viking nå, og det er egentlig jo det alt som er på en måte drit, og ja... Men at det er sant, litt forskjell på saken med Joe Bell og Veton Berisha, for det, med Joe Bell så er det sånn, hvis han gjør det bra, og blir solgt til en stor klubb, og blir en god spiller, så er det jo god butikk for Viking å si, se hva vi fikk med Joe Bell. Mm. Han er der han er, mye på grunn av oss. Og det er et aspekt av det også. Også at fotball er følelser, det er det ingen som kan si noe imot, på en måte. Men folk behandler jo følelsene sine og håndterer og, vet ikke, sine følelser på forskjellige måter da. Ja, så trenger ikke alle følelser bare munne rett ut i noen trykk på tastaturet og enter på tweet-knappen. Klart, men det er klart at fotball og Viking føler jeg har liksom de samme verdiene der. Det er det med kjærlighet, lidenskap og følelser, det er det de går i hele veien. Og det er klart at følelser går opp og ned hele veien, og ting skjer i fotball, og det er fryktelig sunn. Det er det som er med Viking, å være en selgende klubb, sant? At sånn som Thorstvedt og Heggheim og disse her, at vi sikrer jo også ved videre salg, sant? At på en måte der er hele veien penger i kassen, da, at vi holder oss på grønt. Og det er det som er målet, og det er det som er viktig, og det er selvfølgelig ekstremt sunn. Med tanke på Bell og en eventuell... holdt på å si bortgang av Berisha, men en overgang for Berisha der. Det heter overgang. Ja. så er det jo dette med at det svekker jo selvfølgelig med så gode spillere at de stikker, så svekker jo det et gulljagende Viking da, at vi
her og nå vil du helst ha det gullet så fort som mulig i, altså alle, i alle konkurranser. Og det er det som skyder oss litt leggende som supportere, det der med at det er en selvende klubb, at det er det de føler nødt til å gjøre, selv om vi selvfølgelig har lyst til å følge følelsen og lidenskapen og være med på gullfeiringen. Og når det skal sies, så håper jeg jo at vi absolutt klarer å beholde vetoen, men også at vi klarer å beholde en vetoen som er happy, og det krever jo også litt i denne situasjonen, virker det som da. Jeg vet ikke hva insentiver vi kunne gitt han, om det hadde gått han og hva skal jeg si, fått noe. Man skal jo ikke gi spillere bonus på individuelle prestasjoner og sånn, det har man prøvd på før, det er ingen en god greie, men kanskje noe sånn der lagbonuser, det går an å legge noen gullrøtter der. Det er vanskelig, altså. Så vil jeg få velge om han vil at vi skal intervjue han etter kamp eller ikke. Om jeg skal spørre han om det, hvis han... Ja, det tror ikke det er nok. Ja, men Vikingpodden har ikke så mye vi kan gjøre. Så får slippe de intervjuene med oss, så loven å bli. Da skal vi slutte med de intervjuene, det kan jeg love. Men jeg vil jo også si at det er jo, når vi sier dette her, og jeg sier at liksom, ja, man kan tenke seg om før man twitterer og sånne ting, og selvfølgelig det er en lur ting generelt i livet, tenker seg om før man skriver og snakker og sånne ting, men det er ikke noe mål i seg selv at alle skal være enige, og at ting skal være så himla harmonisk. Og det vil jeg jo også si for at for eksempel Discovery da, og andre har jo vært veldig ute med å hylle Viking for at liksom alt er så bra, og det allermeste er jo veldig bra i Viking om dagen. Det er også mitt inntrykk, som vet kanskje litt mer enn det Discovery vet, men ikke alt som rører seg, vet jeg heller. Men det jeg vil bare si, de som har hyllet Viking og sagt at ting er så himla harmonisk, det er også, tror jeg, fordi at folk er ikke så tett på klubben, og mye av de som, altså rettighetshaver, Discovery eller andre nasjonale medier og sånn, som sånn uhemmer bare hyller Viking og tror at alt er alltid de siste månedene og året har vært så rosenrødt, de er kanskje ikke så tett på, og de er nok tettere på andre norske klubber. Det er ikke så mange nødvendigvis som har en fortid i Viking, og ja, jeg hørte jo på den er det Synsepodden heter, Lars, som jeg fikk anbefalt av deg? Synseligan. Synseligan. Jeg synes det var veldig herlig, for de hadde Tom Nordli med seg i den siste episoden. Og det er en profil da, som har vært i både Viking og Sandnes Ulf, og vet i hvert fall litt hva som rører seg også utenfor det sentrale Østland. Nå var det ikke så mye fokus på, måte, på Berisha og de tingene der, det var de vel ikke innom i det hele tatt. Men det er bare veldig herlig også å sitte og høre på noen som faktisk vet litt om hva som skjer her i Stavanger-området, og hvordan ting funker, og som kan si bittelitt mer enn at ting er så veldig bra i Viking. Jeg synes det er litt kjipt også, sånn sett, hvis du ser på hele den turbulente saken her med Veto nå, at det blir så mye fokus rundt det, at det virker som det tar litt vekk hele, altså alt det Viking gjør nå, fordi de, som sagt i begynnelsen, de er beskinner, og de er innflyt, sant? Det er en spiller nå, som det er mye snakk rundt, og det er klart at når det er så aktuelt som det er nå, at det blir mye snakk om det, men det er synd at måte, det tar så mye fokus, at det er nesten så det tar vekk måte, det Viking gjør, og skulle ønske at måte, det var, vi kom litt tilbake til det etter hvert. Oi, altså nå snakker vi, og vi har snakket om det en stund, og vi har fått noen spørsmål også, men jeg synes jo også at det har på en måte blåst litt opp, for det hadde ikke trengt å bli noen sånn stor sak, og så blir det på en måte at det blir krangling mellom supportere, og Berisha er jo ikke på Twitter, så på en måte om en mener at vi må si fra om hva som er greit og ikke, så er det kanskje ikke rett i kanalen å ta det, sånn at det blir sur stemning blant 16 000 folk i Stavanger, liksom. Ja, og ja. Men jeg er enig i Werner også at det er dumt at det blåses så opp, men en ting som er bra nå, kanskje, håper jeg da, er jo at, igjen, mitt inntrykk er at Bjarte Lundåsheim og Morten Jensen er litt lengre unna disse overgangene enn det Bjarne Berntsen var. Og det håper jeg da fører til at forholdet mellom spiller og trener er liksom upåklagelig, og at det er bra, at det bare holdes helt separat. Og det vil jo da mest sannsynlig gjøre det lettere for Veton Berisha å bli i Viking, hvis det er tilfelle. Så kan han kanskje være sur og skuffet på andre i klubben som sitter i administrasjonen. Absolutt. Og det eneste som jeg mener kan kritiseres sånn åpent i dette, er bare at han ikke har sagt at det er ikke aktuelt å gå til en annen klubb. Punktum.
og ikke sånn, det er ikke aktuelt akkurat nå. Det frister ikke. Nei. Mm. For på en måte hvis han hadde sagt det, så hadde det i hvert fall en del ting landet litt, for det er jo også det verste som kunne skjedd hvis han gikk til. Men så har vi jo spurt andre vikingspillere som har hatt i podden her om de får noen medietrening. De har i hvert fall svart nei på det. Ja. Så man er litt overlatt til seg selv, kanskje. Så er det i hvert fall ærlig da. Ja da. Men kan vi gå på lytterspørsmål, for det var litt i forbindelse med det du sa nå nettopp om trenere og sånn, Alex. Så ja. Ola Egeland, Egeland Ola, spør hvorfor burde vi stole på Betty og Jensen i saken om Berisha og hans rolle som kaptein? Ledelsen i Viking har jo vist seg å ta mange gode valg det siste året, det første del. Hvorfor bør vi stole på Betty og Jensen? Ja, jeg skal ikke gjenta meg selv, men mitt inntrykk er at de sitter lenger under overgangene, og det er jo i hvert fall fint, og jeg tror ingen heller betviler vet om sine lederegenskaper på banen. Nei, og svarer han ikke litt på det selv her egentlig, Werner, når han sier at ledelsen i Viking har jo vist å ta mange gode valg det siste året? Jo, jeg gjør jo egentlig det, sånn sett, for det er jo ikke tvil om at de har truffet veldig godt på det de har foretatt seg i form av Brekalo og Stensnes og ikke sant, dette med å hente Joe Bell og disse tingene her, de har jo truffet veldig godt på det, og jeg tror jo at dersom han skulle gå, så har de jo også på en måte navn på blokket som gjerne ikke er kjent for oss i dag, men at de da vet at her er det mye potensial i å hente, kanskje. Nå ser jeg ikke sånn som meg, Traoré, ser jo de noe i, som er, om det er noe uforløst i han. Det har ikke jeg klart å se helt ennå, men jeg håper jo at det plutselig løsner for han i løpet av sesongen, hvis han får muligheten, og dersom vet han eventuelt skulle forsvinne. Ja, det har jo fortjent å, på en måte, at vi skal gi dem den sjansen, og ja, jeg er spent på meg, Traoré, selv. Det som på en måte ligger litt i spørsmålet her, er jo da den rollen som kaptein, og det er jo litt annerledes. Det så jeg nå at, hvem var det, jeg klarer ikke å huske hvem Aftenbladet og Rogalandsavis, hvem som skriver hva, men der hadde jeg jo fått spørsmål om dette, og der hadde jeg sagt at kapteinen i Viking, det er jo, han bør jo ønske å spille for Viking, hadde jeg vel sagt. Omtrent. Det sa trenerne? Ja. Ja. Det var Bjarte som sa det, var det ikke? Jo, jeg tror det. Og det mener jeg også, men og samtidig så mener jeg at det skal ikke være sånn at vi supportere kan kreve hvem som skal være kaptein. Altså, kapteinens rolle er mellom spillerne og trenerne. Altså, det er liksom trenernes forlenge arm ute på banen. Og ja, jeg skjønner at det er liksom hvem som helst kan ikke være kaptein, men det er ikke sånn at vi kan sette noen krav for hvem som skal være kaptein og ikke. Det er noen sånne etiske greier sånn, og lovmessige greier. Altså, det finnes grenser for hvem jeg ville også akseptert som var kaptein. Jeg ville for eksempel ikke tatt inn en Babacar Sarr som kaptein. Det ville jeg ikke akseptert. Nei, det er bra at supporterne gir beskjed hvis det blir sånne helt åpenbare ting, ja, på etikk som du er inne på, Lars. Ja, men her er det... Ja, og det er jo et kapteinsteam, så det er jo kanskje en lett løsning å bare la noen andre ha det kapteinsteam begynner på, for det er at det skaper mindre turbulens, og det endrer egentlig ikke så mye, for det er et kapteinsteam der det er flere som har på en måte lignende rolle da. Du har Tripic, Løkberg, Vevatnet er i det teamet, og så var det vel noen flere som skulle kanskje inn som unge eller utenlandske. Så det kan jo være en sånn, i hvert fall lettvint greie å bare la Tripic ha kapteinsbåndet, for det endrer ikke så mye praktisk egentlig. Mhm. Det blir et vanskelig valg da, for hvem man vet om blir sur da? Denne trenerduoen, sant? Hvis det er noe vi ikke vet her innad i Viking mellom Veton og de, og plutselig bare ta fra han det kapteinspinnet, fordi det som media og sosiale medier i sånn sett sier, så det er et vanskelig valg de må ta, om han fortsetter som kaptein, eller om han har sagt at jeg vil vekk, og at det er derfor Bjarte sa det han gjorde, eller om at det på en måte er vi trenger at du går ut og sier at jeg vil være i Viking, og derfor beholder du kapteinspinnet, så vi får sikkert så skjer det. Ja. Men det er ikke vårt valg, og det vil det heller ikke være. Det er det ikke. Men han spør videre, og det er vel også litt sånn i flere som spør om det, blant annet Steffen Kristensen, Steffen K. 1899, og Magnus Kjøtta, de lurer på hvem har mer statter enn i klubben. Det var vel Magnus Kjøtta mente ikke vi hadde det. Men Traoré,
eller Carlsbad noen skal gamble på som første valg om Veton forsvinner på deadline day. Det har kanskje ikke så mye valg hvis han forsvinner på deadline day, men hva tenker dere her? Er det Werner? Jeg synes jo Carlsbad ser veldig god ut. Om han kan trø rett inn i rollen til Veton nå, det er jeg mer usikker på, men jeg tror han har en lys og fin fremtid, så jeg håper jo at han på et eller annet tidspunkt kommer opp der, og liksom runder 20 mål på en sesong, og sånn. Der er jo selvfølgelig også Mai Traoré, som jeg nevnte, håper at han på en måte får løsne i løpet av sesongen, hvis han får mulighetene til det, og så har de jo vel forsøkt med Cabran på den midtspissen i preseason også. Så om de tror han kan trøne i den rollen, det kommer litt an på. Som sagt, jeg regner med de har noen på blokket om det skulle skje, men selvfølgelig skjer det i siste time på deadline day, så kan det jo være vanskelig å hente inn en så kjapt at det da ikke blir før til sommeren igjen. Så trenger vi en der i mellomtiden. Det åpenbare svaret for meg er jo Kevin Cabran, som du er inne på her, Werner. Ja, jeg håper jo ikke at det blir nødvendig, fordi at Veton Berisha er en bedre spiss enn Kevin Cabran. Men Kevin Cabran er en sånn der målsnik av en spiss med noe uforløst, tror jeg. Han er ikke sånn som ser så veldig god ut. Det er veldig frustrerende å se på han spiller fotball, men han får til mer enn det ser ut som han skal få til. Og den midtspissrollen, det tror jeg ville gått helt fint, og så ville man også da løst dette problemet i hermetegn med hvem skal spille på høyre kanten av han og Niklas Sandberg, for eksempel. Så det tror jeg med... Det vil gå fint, men som du nevner, Werner, hvis de får mer tid på seg, hvis det skjer et eventuelt salg en stund før deadline day, så kan det være at skyggelag kicker inn og de prøver å hente noen utenfor da. Jeg tror i hvert fall en kan si ganske sikkert at Viking garantert ikke vil vinne gull om Berisha forsvinner og det ikke kommer noen inn i dette overgangsvinduet. Men Viking rykker jo ikke ned. Altså, de har et godt lag, og de har spillere som kan gå inn, men det blir ikke gull, og det blir ikke nedrykk. Det blir kan bli en sånn midt på sesong. Og der sier du i hvert fall indirekte noe om hvor viktig Berisha er. Ja, og så tror jeg også at det er bedre om Viking må selge Berisha på, altså om det skjer så fort som det gjorde da i saken med Bell, og at han forsvinner den, altså det blir liksom klart at på siste dag at han kommer til å forsvinne, så tror jeg ikke at Viking tar det de kan få, på en måte. Altså, det må være den en av de spillerne som de er sikre på, at gjennom sin scouting, altså mest, den kan jo aldri være sikker, men de føler seg mest trygge på. Det er ikke sånn at de tar... Der tror jeg planen er, ikke på grunn av at Berisha har vært linket vekk, men der er liksom policyene så klare og alternativene de har på, ja. Ja, de tar liksom ikke vi kan Tommy få Tommy Høyland tilbake, liksom. Ja, Tommy Høyland, eller vi kan få Gisle, eller hva han heter for noe han som kom i det året. Han trodde han så en nullfeil i kontrakten, ja, og var elendig ja. I 2017. Så tror ikke de går på den blemmer, da tror jeg de har is i magen. Så er det kjipt for oss, men ja. Så vi har ingen go-to-erstatter med, som vi kan peke på. Det er skyggelaget til Viking som må det. Vi kan høre med trenerne på fredag. Da har jo overgangsvinduet stengt. Så kan de røpe hvem de ville ha tatt inn, hvis ikke. Det er utrolig vanskelig å si hvem som eventuelt skulle være en erstatter der, altså. For det er ingen garanti at uansett hvem du henter inn, skårer over 20 mål. Det er umulig å si hvem som skulle vært erstatter. Det kan være hvis Veton forsvinner, så har... Han tatt så stor plass og vært å dominere etter noen andre, så stikker jeg inn i det rommet på en måte og tar den rollen helt fattelig bra i forhold til gjerne det de ville gjort ja. Med han der. Så det er umulig å si. Ingen er større enn laget uansett. Så om han forsvinner, så vil Viking vil stå på to bein uansett. Det er godt. Simon Bøytici ble ganske mye bedre når Zlatko Tripic forsvant. For eksempel. Men ja... Skal vi ta oss og runde litt av denne Berisha-avdelingen? Ja, det kan vi gjøre. Vi kan jo ta og bare si det som Jørn Våge sier her. Altså ja, for det er ikke noe spørsmål. Det er mer en slags oppsummering, Alex. Ja, stemmer. Han sier Berisha har gitt 100% for Viking. Kom på kamper selv når han var brandspiller. Ja, selv som brandspiller, ja. Han har uttalt at Molde ikke var aktuelt. Det var jo kanskje... I hvert fall per nå. per nå, litt kunstuttalelse. Men han sier uansett at budet fra svenskene i Hammarby, det er jo avslått da.
og han sier hullgutten. Jeg vet ikke om jeg helt enig at han skal hylles da, men vi må kan være for enige i det Jørn skriver her om at han er her. Så får vi ta, om andre valg skulle bli tatt, så får vi heller ta det etter at det er fakta da. Så kan vi vurdere prosessen hvis det eventuelt skjer da. Enig. Ja, så er det jo da Nikolaisen, han heter @nikotinand på Twitter. Nisolaisen, tror jeg det er. Nisolaisen, ja. Ja. Hva sa jeg? Nikolaisen? Ja. Ja. nesten riktig. Han sier, snakk litt om Karlsbakk og meg, gjerne resten av unge guttene også. Jeg tror, hva med dekker det? Er ganske greit, eller? Er det noe mer dere vil legge til? Jeg lår på om vi skal prøve, det er jo en ting vi har snakket om litt i vinter, å få en Rune Reppvik, jeg, til å ta det. Ja. Spillerutvikler i Viking. At vi tar det etter Eirik Bjørne. Så har vi, da har vi ukene fremover, Alex. Men vi kan ta det neste spørsmålet til samme Nisolaisen da. Er Harald Nilsen Tangen bedre enn Verratti? Ref video til Emilio Pepilio på Twitter. Så det kan jo folk sjekke ut, og en kontoen til Emilio Pepilio, han sammenstiller litt sånne kule klipp. Og så gir han sånn navn da, kallenavn til disse, til vikingspillerne. Nå har det siste han lagt, det var for en som heter Tobias Moy, som er på Viking G16 eller G17. Og nå er han på G16 landslaget. Mm. Og hva var det han kalte han, Alex, husker du det? Sola Alonso, var det det? Ja, Sola. Sola. Sola Alonso, eller Jot og et eller annet, ja. I hvert fall Jotinho, eller et eller annet. Ja. I hvert fall vikingrelaterte navn da, eller Stavanger-relaterte sånne kallenavn. Men jeg kan ikke sammenligne Harald Nilsen Tangen, det var det spørsmålet var da, med Verratti, for jeg ser ikke nok på PSG. Nei. Men Harald Nilsen Tangen er jo mye bedre, ja, tenker jeg. I hvert fall vil han bli det. Og han er jo kanskje en jeg fryktet forsvinner i sommer. Som en sånn spådom, for det har vært interesse rundt han, altså det har jo fulgt han lenge, han har jo vært som 15-åring i søkelyset i Bayern, og, når han var 15 år, og så har han, fikk han sitt gjennombrudd i fjor, fortsetter han i samme spor, så kommer det fort aktuelle bud. Ja, hvis han fortsetter den utviklingen han har hatt nå, så skal man holde godt fast i han på et eller annet vis, hvis vi skal klare å holde han i sommer, for han virker bra, altså, teknisk god. Det er jo noe vi kan spørre han om også etter en kamp, er når tenker han at det er riktig for han selv å eventuelt ta et steg ut i Europa? Mm. Fordi det har vel vært forstått at det, ja, noen har ment det har vært best for hans utvikling å forholde seg lokalt, og for eksempel ikke gå til Bayern da, tidligere i karrieren. Og det er jo, han er jo fortsatt ung, og det er jo ikke klart at et steg ut, det kan bety mye sportslig, men det er jo ting som skal klaffe utenfor banen og sånn også. Kan høre litt hva han tenker. Ja, han har kontrakt ut 2024, forlenger den i fjor. Og det er jo også sånn interessant med den kontraktgreiene, for han sier jo at spillere respekterer ikke kontrakten, men klubber gir jo ikke lange kontrakter med få unntak, for eksempel Zlatko Trippic, så gir det ikke lange kontrakter til spillere de ikke forventer å selge. Altså de gir lange kontrakter fordi de forventer at da får de mye penger for dem. Yngve Bø snakket i går om når han ikke fikk ny kontrakt i Viking, han var skuffet, liksom, sant? For at Viking ville ikke ha han, og de holdt seg jo til kontrakten, men samtidig så var det en skade som gjorde at han ikke fikk ny, eller noe sånt. Ja. Men uansett så det var storyen til Ulf Karlsson også, hvis dere husker det, fra han var gjest i Vikingpodden. Ja. Lagkammerat på 91-laget med, nevnte Yngve Bø. Og ja, at Harald Nilsen Tangen forsvinner til sommeren, kanskje. Jeg tror ikke vi har den her uansett når vi skriver 2024. Det vil overraske meg. Jeg skal til København i påsken. Jeg kan høre litt med Brøndby om de er interessert. Jeg ser han ikke prestere aldri. Han er ferdig. Ja, jeg skal snakke med dem. Fortell dem hvor dårlig han er. Jeg tror ikke du må spøke for mye om det, eller? Kan du få litt hate hvis noen tror at du faktisk har noen links inn til Brøndby? Blir litt sur hvis han faktisk forsvinner til Brøndby. Ja. I hvert fall litt, jeg har sagt. Du var jo på en kafé med Henrik Hegheim da, så du må jo bare passe deg. Ja. Ja, det er sant. Det var hyggelig det. Ikke bli for tett på Brøndby. Nei, men det er greit. Det var jo Steffen Kristensen på Twitter, Steffen K899, han skrev også noe om
om dette med Harald Nilsen Tangen, spør om Viking burde resignere han, for han kommer jo bare til å bli enormt god. Mm. Er det allerede 5 år, selv om 3? Og jeg tror ikke de kommer til å forlenge med han, for det at han forlenget i fjor, og han kommer ikke til å være her om 2 år. Så du tenker også at... Jeg vet ikke hvor mye du ville ha sagt å forlenge med 1 år, men hvis han ikke forsvunner etter denne sesongen, så vil jeg jo definitivt vurdert det. Da har han 2 år igjen. Mm. Tror Nevland er en bedre mann til å håndtere sånne ting enn meg. På FM så gir jeg alltid nye kontrakter hvert år til de beste spillerne mine. Går jeg jo kunk til slutt. Ja. Så det er ikke god klubbdrift det heller. Men Dag Idar Jøssang henger seg på og sier at han er helt enig, men at han kanskje forvente at han skal oppfylle og respektere kontraktslengden uansett, for Viking skriver i så fall en ny kontrakt for å sikre seg maksimalt høy overgangssum. Ja, så dette gikk egentlig også på kontraktslengden til nevnte Harald Nilsen Tangen da, at det er ikke bare for å forlenge er kanskje ikke det som er mest hensiktsmessig, det er det han mener her, Dag Idar, for at han kommer til å bli solgt. Mm. Ja. Uansett. Så vet jeg ikke heller om det er sønn om du for en ung gutt, og om det er kontraktslengden, om det er 4 eller 2 år igjen, om det er det som har mest å si. Det har vel mer med hvor ettertrekta du er, og hvor mange som er involvert, og så videre. Jeg tror det er mer å si om du har 2 eller 1. Ja. For å være helt ærlig selv, mm. Ja. Men for å si som Joe Bell alltid sa når vi spurte han i fjor om han kom til å bli viking, fotball er komplisert. Ja, det er riktig. Da er det 1 lytterspørsmål igjen. Ja. Mm-hmm. Ja. Og det er på en måte ikke et spørsmål, men det er en oppfordring fra Jan Godfrey, som heter Jan Godgod, Jan Godgod på Twitter. Han sier... Snakk litt om... Ja, vikingpodden liga i fantasy, og om våre valgte vikingspillere. Han sier også at Berisha er valgt av 56% av de som spiller Elitserien fantasy, og folk kan bli med... ved å følge den linken da, som ligger på Twitter. Den kan, vi får retweetet den Ja, og den linken kan vi legge i episodebeskrivelsen også, for de som spiller Elitserien Fantasy, blir gjerne med i Vikingpodden-liga. Pål Jakobsen har lovt fete premier. Pål Jæger Jakobsen, som ofte er med i podden, han har lovt premier, så det er mer enn bare heder og ære her i podden, så kan man vinne litt kule ting. Jeg har spilt Fantasy bare en gang før, jeg har laget et lag i år, jeg har vel da Trippic, Berisha og Brekalo. Jeg tror Brekalo kommer til å få noen clean sheets og head i noen mål. Så det er mitt tips der, men det er jo, jeg har skjønt jo sånn at det er bekker som gjelder å ha da i fantasy. Det er de som springer opp og ned og får både clean sheets og assists. Så de som er glad i fantasy, det er bare å, ja. Spiller du fantasy, Werner? Nei, det gjorde jeg ikke. Du hadde gått på en smell i et eller annet EM eller VM, var det det du sa? Ja, det var et VM-bombe på Valenciane da, med Ennor og Antonio på et eller annet. Jeg hadde sykt dårlig tid, skulle slå det sammen. Ennor og Valencia skår jo hat-trick. Det var jo ikke han jeg hadde, uheldigvis. Landet på Antonio. Rette for Ecuador? Nei. Ja, det med Ennor. Og så var Antonio, han fikk selvfølgelig direkte rødt kort. Så endte jo med... Det var ganske få poeng der, så løpet var jeg kjørt tidlig der, så jeg har ikke spilt siden faktisk. Ja. Jeg orker jo egentlig ikke heia på andre enn Viking da, så jeg har satt opp et lag, og så kommer jeg ikke til å følge det så veldig nøye opp. Jeg har gjort det samme. 2 ganger har jeg prøvd meg på fantasy, begge gangene har laget forblitt som det var i første serierunde. Ja. men jeg skal prøve igjen i år, og bare for å ta kjapt for de som eventuelt ikke vet hva fantasy er. Jeg vet at for eksempel min mor og far har av og til på podden. Jeg tror ikke de har så mye kjennskap til fantasy. Ja, hva er fantasy, Lars? Fantasy er jo da et slags managerspill på nettet der du velger et lag som skal samle poeng for deg, og du får poeng for diverse clean sheet, altså i forsvar så får du poeng for det, og så får du poeng i angrep for mål, eller poeng får du for mål uansett, men så gir kort, gir minuspoeng, og så kan du få bonuspoeng hvis spilleren presterer bra. Og så er det jo da om å gjøre å ha de spillerne som samler inn flest poeng gjennom mål, assist og gode prestasjoner i løpet av sesongen. Som du må velge ut fra et budsjett du får på forhånd, for alle spillerne koster jo en sum, og så har du et budsjett full, eller en totalsum. Da for eksempel Veton Berisha er dyrere enn Mai Traoré, for det at Veton Berisha har vist mer enn Mai Traoré. Så de beste koster mest, i hvert fall de som en antar er best.
Og så kan en bare velge tre da, fra hvert lag, og det er jo det som gjør det så kjipt, for jeg ville jo hatt 11 vikingspillere, men det går ikke. Så da ville jeg kanskje ha tatt Patinama som back, offensiv back, som kan gi poeng. Også kanskje Niklas Sandberg. Og hvis Berisha blir, så er jo han lett å velge, men kanskje jeg skulle sagt Stensnes da, bare for å ha valgt en annen enn en deg, Alex, og en annen enn 56% av spillerne. Ja. Ja, men det er lurt det. Kan han kalle det differentials på engelsk, de som differensierer deg fra andre. Det ikke bare går med strømmen. Hvis du treffer på en sånn, så rykker du veldig langt ifra. Du vedder på en måte på at en spiller skal gjøre det dårlig, og på at en annen spiller skal gjøre det bra, og slår det til, og du går litt mot strømmen, så gjør du det veldig bra. Men jeg vil ikke vedde på at Brekalo eller Berisha gjør det dårlig. Nei, skjønner. Det var ikke det du sa nå, at jeg... Nei, men hvis du går mot strømmen i hvert fall, så er det, i hvert fall i fantasy-verden, så er det på en måte et bet på at du har litt mindre tro på en spiller enn det flertallet kanskje har da. Mm. Men det var fantasy, bli med i Vikingpodden-ligaen der, og så kom en vinner til slutt, der det blir en premie. Forventninger til sesongen, jeg kan komme med en spådom allerede nå. Ja. Veton Berisha skårer ikke mer enn 15 mål denne sesongen. Oi. Det var ikke så veldig optimistisk. Eller så tenker jeg at Sandberg skårer 15 han også, og Trippic skårer 15 han også. Ja. Det vet du ikke, det har jeg ikke sagt. Det er jo for all del godkjent sesong av Veton Berisha hvis han skårer 15 mål i Elitserien. Mm. Noen andre spådommer? Jeg har spådom på tabell. Jeg har satt opp hele tabellen, hvis du vil høre det etterpå. Tabelltips på 16 lag. Jeg er ikke så interessert i hele tabellen. Du skal få hele tabellen uansett. Ok, ja. Du får ikke min hele, for det, den har jeg ikke skrevet ned. Ja. Ja. Skal vi gå på tabelltips nå, eller har du noen andre spådommer for sesongen før vi hører ditt tabelltips på i hvert fall topp tre, Werner? Ja, det er vanskelig å si. Vi står foran en sesong som vi håper på skal bli bedre enn i fjor. Og så... Ta Viking Cup-guld, for eksempel. I løpet av sesongen, ja, det tror jeg de gjør. Vi kan jo gi noen spørsmål, så kan vi svare på det alle sammen. Hvem spiller flest kamper fra start av Bjørsol og Sebulonsen? Sebulonsen. Jeg sier det samme. Ja. Da sier jeg Bjørsol, for å differensiere meg. Men jeg holder en knapp på Bjørsol på høyrebekken, sånn rent sånn, faktisk kvalitetsmessig og helhetsmessig. Sebulonsen er skamgod, og litt mer anvendelig i flere posisjoner. Så det er jo tale til Bjørsol sin fordel, men skadehistorikken tale til Sebulonsen sin fordel på høyrebekken. Ja, jeg tror du har fått god odds egentlig på spillere på Bjørsol i det spillet. Ja. Hvem får Patinama mer enn 10 målpoeng denne sesongen, Werner? Ja, det gjør han. Jeg tror hvis han fortsetter i samme spor og har blitt enda bedre enn i fjor, så gjør han det. Han virker bra offensivt. Han får 9. 3 mål og 6 assist. 9... Hva sa du nå? 9 målpoeng. 9 målpoeng. 3 mål, 6 assist. Ja. Ja, jeg tror han får mer enn 10 målpoeng. Eller 10 eller mer da. Ja, 10 eller mer. Ja, det var det jeg egentlig mente. Men lager Patinama mer enn 10 straffer denne sesongen? Det er kanskje mer enn 5 straffer denne sesongen. Hvor mange lagde han i fjor da? Jeg vet ikke, men nå får han jo spille hver kamp. Han legde i hvert fall straffe. Det burde i hvert fall vært 3-4. Ja. Nei. Nei, ikke mer enn det. Nei, jeg tror ikke det. Alt for mange, ja. Jeg tror han har jobbet mye med det defensive også nå, for det var jo selvfølgelig det folk la merke til, at han var ekstremt god offensivt, mindre god defensivt. Så jeg regner med at mye har fokus på trening og galog i den defensive treningen. Så, ja. Han selger seg fortsatt mye da. Ja, han gjør det. Vi snakker fortsatt litt om det i dag. Fortsatt preseason, boys. Ja, ja, men han selger seg litt mye, og så lurer jeg på om det er en litt sånn der risiko som trenerne vil gitt å ta, og håper at han forbedrer det selvfølgelig underveis i sesongen, men at dette er en sesong der lag kommer til å legge seg lavt, Viking kommer til å i hvert fall forhåpentligvis og mest trolig kommer til å styre kampene, da trenger de en sånn back som Patinama, tenker jeg. Som går litt på bekostning av Vikstøl, som jeg tror må innfinne seg med, og tror aksepterer den rollen som backup. Veldig god som stopper i dag, Vikstøl, kan jeg bare si. Synes det? I hvert fall god.
Ja, ja, kanskje. Jo, men han slipper jo ikke inn noen mål, og han er en veldig sterk i duellspillet. Kanskje Vilja var enda mer involvert i det oppbyggende, men kompromissløs og kommer på en måte mer til sin rett på stopperplassen enn på backplassen i noen deler av spillet, vil jeg si. Ja, kanskje. Kommer Vikstøl til å få rødt kort i år? Røde Rolf, som aldri får røde kort. Han får selvfølgelig ikke rødt kort denne sesongen heller. Nei. Nei, jeg tror ikke det. Med mindre spilletid så tror jeg ikke han... Han får mange gule kort. Kom inn med ekstrem overtenning fordi han spiller mindre, så kan det være. Ja, det var vel det ene røde kortet han har fått, eller et av de, var det bare et? Jeg husker ikke nå. Men det var vel sånn når han kom inn som innbytter, tror jeg, en gang. Men jeg tror han får rødt kort mot Molde. Borte eller hjemme? Borte i mai, kanskje den først. Ja, ja, kanskje. Kanskje. Sandberg, hvor mange mål får han? 5. 6 mål. 10 mål. Bra, Lars. Ja. Å, det er mye gøyere. Håper du har rett. Ja, jeg tror det. Ja, det hadde vært gøy. Ja. Forlenge Kevin Cabran kontrakten sin? Går ut i 2022, eller? Jeg tror den går ut neste år. Men er det sånn at Viking ønsker å forlenge med han etter denne sesongen? Nei. De ser han inn mot 2023. Hvis det er riktig da på kontraktslengden. Det må det jo være. Jeg skal finne ut det. Ja. Det burde jeg jo funnet ut før jeg stilte det spørsmålet. Men, hva tenker du om Kevin Werner i årets sesong? Altså han leverte jo i preseason i fjor også. Men så har han liksom ikke hatt den kurven den sesongen da, han ble på en måte ikke noe, men han skårer jo, men ikke nok i en så offensiv posisjon som han har. Jeg håper jo at han også, litt som jeg tror er endelig løsne, han er jo veldig fysisk, han er veldig sterk, og håper han på en måte blir bedre på å bruke den styrken, og derfor også skårer flere mål. Så jeg tror nok Viking per nå er litt på det at de ikke nok kommer til å forlenge med han, men at de ser den i løpet av sesongen. Hvis han plutselig begynner å score nå, eller får en spissplass hvis vet han ryger og skårer mål, så blir du en no-brainer å signere med han hvis han går det. Ok. Siste, det er jo da 1, 2, 3, 4, 5 spillere som ikke har kontrakt etter denne sesongen. Altså at de har kontrakt til 31. desember 2022. Og hvem får ny kontrakt? Hvem vil Viking signere med? Det var Arild Østbø, Rolf Daniel Vikstøl, Viljar Vevatne, Samuel Fridjonsson og Sondre Bjørsol. Viljar og Sondre. Eller får jeg bare velge en? Nei. Ja, Viljar og Sondre. Du kan velge så mange du vil. Du tror Viljar og Sondre, du tror ikke de forlenger med Arild Østbø? Jeg er enig med Werner, men jeg slenger på Arild Østbø. Ja, ja. Mulig. Jeg tror samme i Sondre Fridjonsson, altså. Han er merkelig spiller, for han er god, og så virker det som han vil vekk, og så spiller han kanskje ikke nok til at i sommervinduet eller etter sesongen da, at han har de helt store tilbudene, men han er en god spiller altså, han er jo det. Og litt sånn humørspiller. Ja, og han på en måte, når han er på sitt beste og får det ut på banen, så er det jo en fryd å se på, men litt for ofte så er det sånn, som du sier, litt humørspiller og litt sånn der. Jeg vet ikke, han hadde jo noen, for eksempel i fjor når han holdt på ballen for lenge, og så skårer Odd et mål på en kontering der, liksom han gir ikke ballen til en Odd-spiller i Skien. Men jeg tror han på en måte er mest interessert i å komme seg videre. Han var jo egentlig på langt på vei klar for å dra ut i vinter. Ja. Fikk en sykdom som utsatte det. Og så tenker jeg egentlig spørsmålet er om han blir solgt i sommer, eller om han blir ut kontrakten. Jeg tror også de vil ha ny kontrakt med Sondre og Viljar og Arild. Ja, og Vikstøl da har jo vært en veldig populær spiller og en god spiller for Viking, men han har jo også sagt, blant annet til Vikingpodden da, at han skal flytte til Kristiansand på et eller annet tidspunkt, og når Start heller ikke rykker opp denne sesongen, så kan det være at det gjør at det blir noen tre fine sesonger for Rolf Daniel i Start. Det hadde vært veldig gøy selvfølgelig hvis han gjorde det bra og forlenge, men jeg
tenker det er en tid for alt. Og, ja. Mm. Mm. Men det er litt interessant venstrebekkplassen også, for at den er ikke den sterkeste. Det kommer an på hva steg Shane tar i år i det defensive. Og Vebjørn Hagen. Og Vebjørn Hagen, som ja. Som er i klubben. Mm. Det er sant, det er et godt poeng. Kan være han blir utlånt. Ja, jeg ville kanskje tippe det, at han blir utlånt. Mm. Men du kan høre... Han var i troppen i dag, var han ikke det? Han var i troppen, han tror han spilte for Viking 2 i går. Okay. Det er jeg ikke sikker på. Ja. Men Rolf Daniel Vikstøl var gjest i episode 81 av Vikingpodden, en fin episode som jeg anbefaler alle å høre på. Ja. Da tror jeg ikke jeg har noen flere sånne spådomsspørsmål. Nei, da tror jeg vi har snakket nok om unge gutter, har vi det? Ja, og som sagt så tar vi med tar det. Med, tar det på sikt. Ja. Mm. Kan jeg da, før vi gir vårt tabelltips på topp 3, alle mann, så skal jeg bare kjapt ta fasit på 16. til 4. plassen. Skal jeg gjøre det? Ja, jeg vil også ta bond 3. Du vil ta bond 3, ok, men jeg begynner da. På 16. plass, nedrykk, Jerv. 15. plass, Sandefjord. 14. plass, Ålesund. 13. Tromsø. 12. Hamkam. 11. FK Haugesund. 10. Strømsgodse. 9. Sarpsborg. 8. Odd. 7. Vålerenga, 6. Lillestrøm, 5. Rosenborg og 4. Kristiansund. Vi legger vel også ut dette litt som vi gjorde i fjor, sånn at folk kan se det. Det stemmer. Men du bommer jo grovt her da. Bond 3. Ja, hvem blir Bond 3? Lars, læreren fra Madla. Jo, altså jeg tror også at Jerv blir på Bond. Så den skal du få. Mm. Så tror jeg at FKH kommer på 15. plass. Enig. Det er gøyere enn Sandefjord, altså. Ja, det er gøyere enn Sandefjord. Mm. Og så tenkte jeg at Odd kunne få den 13. plassen, men så, eller 14. plassen, men så ble jeg litt usikker når jeg så de mot Molde, for det så overraskende bra ut. Odd er sånn, de er så kjedelige som lag, at de liksom ikke gidder å rykke ned engang, holdt de på seg. Det bare er sånn, brr, ja. Mm. De må man slite med i mange år til, som middelhavsfarer. Så kunne det vært gøy å sagt for eksempel Rosenborg som har hatt en elendig oppkjøring, men jeg tror ikke det kommer så langt ned. Det Nei. Tror jeg ikke. Og Jerv har jo gjort noen kule signeringer, men det er ikke nok. Ja, Sandefjord for kvaliken. Ja. Det er min bond 3. Ja. Jerv, Haugesund, Sandefjord. Har du noen nedrykksspådommer, Werner? Jeg er også på den Jerv på siste plass der. De... på en måte gått til å kjempe mot Brann i den oppbrukskampen. Det var jo ikke så ja, spiller de vanskelig kamp å se i det hele tatt. Du så jo bare ja, 1% av kampen. men nei, jeg tror nok Jerv skal slide denne sesongen her med å holde seg oppe. De kan jo overraske. Det er nyoppbrukerlag. De har jo på en måte imponert før sånne nyoppbrukerlag. Men jeg tror også, ja, spesielt etter kampen i dag med Haugesund, at det så lite sprekt ut. Jeg tror de har kommet til å være gjerne sånn kjempet på en måte om å holde seg rett over denne her nedrykkskvalik-streken. Spennende se. Eller så er jeg også på Sandefjord. Mm. Skal vi ta topp 3 da? Mer spennende med topp 3 kanskje. Mm. Hva, du kan ta det først du, Werner. Treffen Alex når han sier Viking Glimt Molde i den rekkefølgen for at oi, du røpte. Røpte jeg det nå? Jeg sa det ikke. Hæ? Jeg trodde du hadde sagt det, men du har ikke sagt det. Sorry, Alex. Jeg har sagt det mange ganger, i hvert fall at Viking tar førsteplassen. Ja. Ja. Og så? Ja, så tror jeg at det blir Glimt. Og så? Og så Molde, for Glimt er jo mye bedre enn Molde. Ja. Det tror jeg alle ser. Han tok han det først. Hva tror du, Werner? Ja, nei, helt klart håper vi jo Viking tar den førsteplassen, og at Glimt kommer på andreplass, og de tre er satt egentlig, tror jeg. Men er tabelltipset ditt Viking på første, eller er det... Det er fælt å si det, men Bodø-Glimt er sterke, altså. De er veldig, veldig sterke. Uansett hvor mye håper de havner, og må kjempe om å bli litt, De er fryktelig sterke, så jeg tror nok dessverre de vinner i år også, men at Viking nå går fra en tredjeplass til en andreplass, det føler jeg meg ganske sikker på, og det kjennes godt. Ja. Og så kommer jo selvfølgelig Molde på 3. Molde på 3. Og før du tar ditt, Lars, så kan vi bare si at altså, den felles spådommen fra hele Vikingpodden er at Bodø Glimt, de klarer seg. De holder seg i Elitserien. Ja. I 2022, ja, etter 2022. Ja, flott. Da er vi enige om det også. Ja, vi har ikke spurt Torjer da, men han får bare
Han er jo i Bergen, så det har ikke så mye å si hva han mener. Nei, jeg tror, som deg, Werner, at det blir dessverre Glimt som tar gullet for, hva blir det? Tre år på rad. Tre er jo siste gang at Glimt tar gull. Også Viking på andre plass, og Molde på tredje plass. Molde er sånn lag som, jeg vet ikke, jeg skulle likt å sagt at jeg tror at de havner utenfor topp tre, men de har såpass mye penger og har tross alt såpass mye kvalitet i troppen at jeg tror de havner i topp tre. Så tror jeg at du... Skår ikke nok mål, vet du, i årets sesong, Molde. Det Nei. Blir for tynt. Men jeg kan si et par ting, Alex, bare sånn innspill til ditt tabelltips. Så mener du at du bommer på Rosenborg? Ja, for de kommer mye lenger ned. De er i hvert fall på 7-8. Plass. Lillestrøm tar fjerdeplassen. Det er jeg ganske sikker på. De tror jeg blir bra. Og så tror jeg Kristiansund får en nærtur. Det er alt jeg vil si. Ja, nei, men det er fair det. Sarpsborg overrasker. Følger du inne på noe, men du dømmer for eksempel bredden i troppen til Lillestrøm litt feil. Det er for sårbart. Ja, de skal jo kanskje ut i Europa, de, stemmer det. Ja, det... Det har faktisk litt å si, da. Nei, men da har vi altså to som setter Viking på andre plass, og du fortsetter med å sette Viking øverst. Så det er jo bra. Vi setter jo alle Viking først. Helt sånn klart. I hjertet. Ja. Men, ja. Det var tabelltipset. Er det... Da tror jeg vi må runde oss, da. Du holdt på alt for lenge, synes jeg her, Lars. Ja, det synes du. Ja, det litt, alle synes det. Nei, litt dårlig luft her inne også, så nå kanskje må vi runde av. Ja, det er greit for meg. Men det var, for vi var ved vei senere, var vi ikke det nå? Ja, men jeg synes det var kjekt, jeg må si det. Enig, altså. Jeg håper folk også synes det. Det var kjekt å treffe deg, Werner. I like måte. Veldig gøy og flott å være med igjen, sier jeg det, for det er mening. Jeg har deg gjerne med igjen i en ny episode. Skal jo ha spillet inn sikkert 50 episoder til i år eller et eller annet, så det... Ja, og nå har jo du på en måte kommet inn litt sånn via, men det er jo lov til å på en måte få folk som hører på og si fra hvis de liksom tenker at jeg brenner for Viking og kunne tenkt meg å snakke litt i en episode i en kamp eller noe sånt, så så er det mulig det. Du må bestå noen spørsmål, men de var ikke så fæle, var de vel, Werner? Jeg måtte bare banestorme etter Haugesund-kampen eller så. Nei da. Ingen crazy opptakskrav. De neste som skal være med, Lars, de får være med uten å svare på noen spørsmål på forhånd. Ja. Hvem er det? Det er, som tidligere nevnt i podcasten, Morten Jensen og Bjarte Lunde Årsheim. Episoden spiller min fredag 1. april. Da er den klar i god tid før Eliteserien sparkes i gang. Og så... tar vi jo mot innspill og spørsmål til denne episoden også. Det er lov å sende oss en melding, og så legger vi ut en post en dag eller to i forveien. Så hvis du vil være med å påvirke Vikingpodden, send spørsmål der. Det mest populære er å sende inn på Instagram eller Twitter, melding eller ja, svar på posten, og så går det også an å sende inn på e-post, og da er det mail@vikingpodden.no. Ja, mail@vikingpodden.no. Det er en ny adresse i år, så det er jo bra. Det er lett å huske. Hvis du ikke har lest intervjuet vårt med Henrik Heikheim fra Brøndby, så sjekk det ut på vikingpodden.no. Vi skriver av og til noe der, så greit å reklamere litt for den. Du visste om den, sant, Werner? Det er klart. Ja. Runder den mange ganger, faktisk. Ja. Det er bra. Skal vi avslutte da, Alex? Da gjør vi det, og da sier vi 1, 2, 3. Heia Viking!